Hvert menneske i Oslo kaster fra seg gjennomsnittlig 570 liter søppel i året. Dette blir til sammen 40 000 bilass. Og det er naturligvis umåtelig viktig at all denne søppelen blir fraktet vekk, før den blir til en fare for folkehelsen. For å løse dette problemet besøker Renholdsverkets 120 biler hver dag 12 000 eiendommer i Stor-Oslo. Og renholdsarbeiderne tømmer hver dag 24 000 søppelkasser og privatbeholdere. Får vel aldri du bruk for. Kast den i søppelkassa, så tar du med deg bøtta ned for meg med det samme. Oslo Renholdsverk var i sin tid en av landets største hesteeiere med over 200 hester på stallen. Av disse er det nå bare 10 igjen, og de skal byttes ut med biler i løpet av året. Noe som vil vekke stor sorg blant gamle renholdsarbeidere. Oslo har fremdeles rundt 13 000 privater, og tømningen av dem hører med blant Renholdsverkets arbeidsoppgaver.
moderne gårdene er søppelnedkasterne meget praktiske for husmødrene. Men, og det er et stort men, som oftest åpner døren fra søppelsjakten ut mot hovedgangen i kjelleren. Lukt i kjellerbodene er resultatet. Både husmødre og renholdsfolk vil velsigne de arkitektene som legger søppelsjakten mot en yttervegg, med egen inngang til søppelrommet. Hittil er bare 10% av byens søppelkasser av denne moderne typen. Men den støvfrie og hygieniske tømningen byr på så store fordeler at den efterhvert vil bli innført over hele Oslo. Renholdsverket ser gjerne at gårdeierne plasserer søppelkassene slik at de er lett tilgjengelige. På den måten letter de renholdsmannen i hans arbeid og hjelper til å senke sine egne renholdsutgifter. Nede på Sørenga har Oslo Renholdsverk en tomt hvor pudretten lastes opp i jernbanevogner for å selges ut over landet som gjødsel. Og dette salget gir Renholdsverket en årlig inntekt på rundt 50 000 kroner. Thank you.
Denne dalen skal fylles med søppel. Med Oslos 40 000 bilass i året vil det ta 6 år. Og da skal det bygges en autostrada over her. Tidligere har renholdsverket fylt på Fornebu flyplass og friluftsområdet på Langøene, og på denne måten bygget opp verdifulle arealer. Det fylles efter det verdenskjente Bradford-systemet, med flate fyllinger som dekkes til med jord hver dag. På denne måten unngår en all ubehagelig lukt, og også den brandfaren som alltid er til stede på grunn av den høye gjæringstemperaturen i fyllingen. Renholdsarbeiderne har et slitsomt yrke, men de liker det. Ikke minst fordi de vet at det er et nyttig arbeid de gjør. Det gir en god følelse å være et uunnværlig medlem av det fellesskapet som gjør et moderne samfunn mulig.